I et drøyt 10 år har jeg drømt om å eie en seilbåt. Bli med når jeg prøver å seile alene for aller første gang. Ifra Grimstad til Haugesund. Ok, nå er jeg kommet ombord i skuta. Jeg er så stresset. Samboeren min kjørte meg fra Haugesund til Stavanger. Og så tok jeg buss fra Stavanger via Kristiansand til Grimstad. Og nå har jeg så lagt blodsukker at jeg må bare ete litt. For jeg har ikke orsket å lage noe sånn her voldsomt. Erik Ondro seiler video enda. Goodbye for now. For then it's just to proceed out on the big, beautiful North Sea. Men det kommer etter hvert. Jeg må bare finne roen. Og så prøve nå å se hvordan det blir med å få ut... faen er det heter da? Forskjellet, det heter. Jeg tror det heter forskjellet. Så hvis jeg kommer ut på og føler komfortabel, så skal jeg smelle opp forskjellet først. Og så skal jeg smelle ut hovedseilet etterpå hvis jeg føler meg skikkelig høy på pæra. Men aller først så må jeg bare ha meg litt mat. Jeg har på å svelte rett i hel. Lovely. Just lovely. Det blir veldig enkel kost. Brødskiva med peanøttsmør og syltetøy. Jeg vet ikke om du vet det. Jeg er utdannet navigatør. Iceberg, right ahead! Så nå har jeg vært og kjøpt meg et skikkelig godt gammeldags papirkart. Og det er det som brukes som underlag nå for det måltidet her da. Så hvis alt skal gå til helvete, så har jeg VHF-en. Så har jeg en oppdatert posisjon i kartet. Så det er noe jeg drar med meg ifra den tiden jeg seilte som styrmann da. We do not move anywhere. We are a lighthouse and the coast of Spain. Vi må ut og prøve å få start på denne båten. Nå har jeg jo sannsynligvis, jeg håper jeg har gjort det rett nå da. Nå skal jeg ut og vri om nakken. Og så må jeg sjekke nå om det kommer kjølevatten ut akterut da. At jeg har stilt denne kjølevannsventilen rett. Oh yes! Hvis alt går like smurt som det her nå da, så er jeg optimistisk. Foreløpig i hvert fall. Det ble litt striet med det jævla seilet. Men jeg har funnet ut av det nå. Så det får jeg ta i morgen. Men nå bare tar jeg og så går jeg mot land. Nå har jeg funnet meg en liten hold, en eller annen plass her i nærheten. For nå er klokka snart 9 på kvelden. Klokka 10 går solen ned. Og så begynner det å bli mørkt, og da orsker ikke jeg å være ute på her. Men motoren går noe jævlig bra. Det er jo positivt. Selv om første dag ikke gikk helt som jeg hadde håpet, kommer det en ny dag i morgen. Bli med neste episode, når jeg prøver å fullføre mitt livsreise alene i seilbåt for aller første gang, fra Grimstad til Haugesund.